helt til enden av jorda. Nei, det har vært litt for å ikke glemme at vi faktisk skal gå. At vi skal være vitne uansett hvor vi er. Og det er jo litt sånn om en er i Norge, eller om en er i Peru, så skal en leve som et vitne. Ja, folk tror på mye forskjellig der, men det gjør det jo i Norge også. Det er bare at i Norge er det mer lukket om hva vi tror på. Tror vi er privat, mens der er det jo mer offentlig, sånn at de går og offrer, eller... Ja, det er ikke noe du holder for deg selv hva du tror på, da. Jeg tipper det utfordrende at det er så mye forskjellig. Men allikevel spennende. Er det sånn at det er så åpent for å snakke om tro, da? Egentlig det viktigste er at de kan lære hvem Jesus er, og hva han har gjort for dem på korset, at han døde for dem, at han har frelst dem, og at det ikke er noe de trenger å gjøre da, fra eller til. De trenger ikke å offre noe, de trenger ikke å gjøre så mange gode gjerninger for at det skal gjelde for dem, eller ja, det er nåde, ubetinget nåde. Og da er på en måte det viktigste jeg tror jeg kan få sagt til dem da.